Velkommen til Blodkreftforeningens seminar om kronisk lymfatisk leukemi, KLL. Vi har et godt panel med oss her i dag. På min side så har jeg Geir Kjønfjord, som er leder på hematologisk avdeling på Rikshospitalet, og som på en måte vil holde hovedforedraget vårt her. Vi har også med oss forsker Sigrid Skånland, som vil fortelle det siste nytt innen forskning. Hun vil være med oss på video. Og ytterst til venstre for meg her, så har vi Mette Gunnari, som er nestleder i Blodkreftforeningen, og også KLL-pasient selv, så hun vil dele sin erfaring med det. Og i siden av henne så sitter Olav Gjøstne, som er leder av Blodkreftforeningen. Selv heter jeg Eddie Grønset og er sekretariatsleder for Blodkreftforeningen. Men jeg gir ordet først til Olav, som vil ønske velkommen på vegne av Blodkreftforeningen. Vær så god, Olav. Ja, velkommen til seminar om KLL. Vi møtes digitalt og har vært gjennom noen av utfordringene med det. Dette er jo utfordringer som vi har blitt kjent med nå de siste månedene i dette covid-19-kommunikasjonssystemet som mange av oss har kommet inn på. Det vil også prege den kommunikasjon som Blodkreftforeningen har og har hatt, blant annet med et seminar om blodkreft og korona. Vi kommer til å fortsette med seminarer på de forskjellige diagnoseområdene i tiden fremover. Og vi må ha seminar på denne måten, i motsetning til i fjor, hvor vi hadde to veldig bra, velbesøkte KLL-seminarer, ett i Oslo og ett i Trondheim. Men det er viktig å få ut informasjon. Det er viktig for dere å få mer informasjon om en forholdsrelativt ukjent, kanskje komplisert diagnose. Og vi synes det er viktig å kunne bidra med denne informasjonen sammen med noen av de fremste i Norge innenfor behandling og forskning på nettopp dette området. Så vi er glad for at vi i dag har med oss Geir Kjønfjord, som kanskje er den absolutt fremste ekspert på KLL, som vil dele kunnskap med seg før vi kommer over til forskning og pasienterfaring. Så velkommen. Vi i Blodkreftforeningen kommer til å satse på mer informasjon, både gjennom vårt medlemsblad, gjennom internett, og da i form av seminarer på dette viset. Vi skal selvsagt åpne for seminarer hvor vi møtes og får se hverandre i livet og i vanlig form, men da vil vi avvente situasjonen slik at man føler trygghet, både med å reise, være sammen mange i forsamlinger, og være sammen med folk for eksempel på hoteller. Så vi kan godt hende at Blodkreftforeningen kommer til å være litt mer konservativ før vi trår til med større samlinger, men vi gjør det fordi vi vil være på den absolutt sikre siden når vi innkaller og inviterer til møter. I mellomtiden bruker vi digitalt, vi bruker skjermer, TV-skjermer eller hva vi vil kalle det, datamaskiner, og vi håper at dere har en nyttig dag sammen med oss nå. Så velkommen hit, og da gir jeg ordet til Geir Kjønfjord, som leder blodavdelingen på Rikshospitalet. Takk, Olav, og god ettermiddag. Jeg tenkte at jeg skulle fortelle hvorfor vi ikke behandler de fleste når de får stilt diagnosen, og håper at dere er med meg på at det er en god strategi når jeg er ferdig. Og så tenkte jeg å si litt om hvordan vi behandler når det er indikasjon for å behandle, og hvilke målsetninger vi har for behandlingen. Starten er ofte sånn som det står her, du har KLL eller kronisk lymfatisk leukemi. Det er ganske enkelt å stille den diagnosen, og for de fleste så erkjenner de at det er en kreftsykdom, og
tenker at man skal i gang med behandling så snart som mulig. Det sier vi jo i andre sammenhenger når vi snakker om kreft. Tidlig diagnose, tidlig behandling er de beste forutsetningene for at behandlingsresultatet skal bli bra. Det har ikke gyldighet ved KLL, snarere ville det vært kjekt for mange å kunne få diagnosen først etter 5 år eller 10 år, i stedet for akkurat da de får den. Jeg kan starte litt med å si litt om hvor mange som har sykdommen, eller hvor mange som får sykdommen hvert år, og hvordan prognosen er. I Norge vet vi ganske presist om det. Takket være kreftregisteret, som har vært operativt i snart 70 år. Som dere ser av kurven øverst til høyre, hvor det står incidens, så gjør den et hopp, eller en skarp endring i stigningskoeffisient fra slutten eller midten av 1990-tallet. Og det er ikke et uttrykk for at mange flere fikk sykdommen, men et uttrykk for at mange flere ble diagnostisert med sykdommen, fordi man innførte ny teknologi i sykehusene rundt omkring i Norge. Figuren nederst til høyre viser overlevelse, hvordan overlevelsen har utviklet seg i forhold til forventet overlevelse for jevngamle. Og som dere ser, så i grafen helt nederst til høyre, så er det i dag, altså fra 2003 til 2013, nesten ingen forskjell på leveutsiktene for en 70-åring som får KLL, og en 70-åring som ikke har KLL. Så for de aller fleste pasientene så er det slik i dag at de har normale leveutsikter. Her er litt mer informasjon fra kreftregisteret. Det er ca. 350 nye tilfeller av KLL hvert år i Norge. Og den typiske pasienten er litt i overkant av 70 år, og det er litt flere menn enn kvinner som blir syke. Stolpediagrammet til venstre viser noe som er viktig i denne sammenhengen, nemlig at majoriteten, ca. 90 eller drøyt 90% av pasientene, har sykdomsstadium Binné A når de får diagnosen. Det vil si at de har ikke symptomer. Mindre enn 5% har Binné stadium C, som vi vanligvis regner som en indikasjon for å starte behandlingen. Så ved diagnosetidspunkt så er det mindre enn 5% som har en klar grunn for å starte behandling. Grafen helt til høyre viser at snaut 90% av pasientene er i live etter 5 år. Som sagt, de aller, aller fleste pasientene har ingen symptomer da de får diagnosen. Og det typiske er jo at det blir tatt en blodprøve i forbindelse med en eller annen helsekontakt, det vil si en helsekontroll eller fornyelse av sertifikat eller et eller annet sånt, og det blir påvist for mange lymfosytter. Og laboratoriet kommenterer at det høyst sannsynlig dreier seg om kronisk lymfatisk leukemi. Som regel har de på laboratoriet kikket i et mikroskop og sett et bilde sånn som illustrert her, og de kan med svært stor sannsynlighet si at dette er kronisk lymfatisk leukemi. Vi nøyer oss vanligvis ikke med det. Vi vil verifisere diagnosen med litt supplerende undersøkelser, men det klarer vi fint å gjøre i en blodprøve. Når vi har diagnostisert sykdommen, så vil vi gjerne gjøre en klinisk undersøkelse for å se på sykdomsutbredelse, og vi vil gjerne vite noen ting om benmargsfunksjonen er påvirket. Men det aller, aller viktigste, det er å ha en informasjonssamtale med pasientene og fortelle hva sykdommen går ut på. Og ikke minst gi en god grunn for at vi som regel ikke skal starte behandling.
og eventuelt hva behandlingen går ut på hvis det blir nødvendig. Slik som det er nå, så pleier jeg vanligvis å snakke veldig lite om hvilken behandling som er aktuelt å gi hos de aller, aller fleste, fordi at et eventuelt behandlingsbehov ligger flere år frem i tid. Det kan være 5 år, det kan være 10 år, og den behandlingen vi vil gi i dag er ganske sikkert ikke den behandlingen vi vil gi om 5 til 10 år. Så er det ofte lurt å legge en plan for oppfølging. Det vi sier at sykdommen ikke trenger behandling, det er litt overraskende for de fleste, og det å ta inn over seg at man skal vi si, sitte og vente på at det skal skje noe, det krever litt tid å bearbeide, som Mette Gunnari kanskje sier noe mer om senere, hvordan det føles. Det å ha en plan for oppfølging, og noe av hensikten med oppfølgingen er å vise at det vi sa i utgangspunktet faktisk er riktig. Pasienten er som en førstereisgutt, mens vi som behandlere har vært med på dette mange ganger. Vi vet det, men pasienten vet det ikke. Hvorfor skal vi behandle? Jo, altså, for å starte en behandling så må vi ha et behandlingsmål. Hvis vi ikke har det, så blir det nok så meningsløst. Siden dette er en kreftsykdom, så er det naturlig å tenke at kurasjon må være målet. Altså bli kvitt sykdommen må være målet. Men hvorfor må kurasjon være målet? Ja, hvorfor det? Er kurasjon mulig? I praksis er det ikke det. Det er riktig nok noen pasienter som kan gjennomgå en allogen stamcelletransplantasjon, og de vil, i hvert fall mange av dem, bli kurert for sykdommen. Men det er en behandling som er forbeholdt noen ytterst få, kanskje 2-3 stykker i året i Norge. For flertallet så er det slik at sykdommen ikke påvirker leveutsiktene, sånn som vi så innledningsvis. Og hvis man kan forvente å leve et normalt langt liv, så er det kanskje med sykdommen, så er det kanskje ikke nødvendig å si at kurasjon er behandlingsmålet. Så kurasjon er for praktiske formål ikke mulig. Så da redefinerer vi behandlingsmålet. Og det vi da setter som behandlingsmål er god livskvalitet med normale leveutsikter. Og hva er god livskvalitet? Lengst mulig tid uten symptomer av sykdom. Og det vil si at vi ikke starter noen behandling før det er symptomer, eller optimalt at vi starter behandling 14 dager før første symptom melder seg. Det er ikke alltid så lett å vite når det er, men det kan vi av og til finne ut av hvis vi har en oppfølging og en plan for oppfølging. Kreften og KLL-sykdommen og behandlingen er de faktorene som påvirker livskvaliteten. Så fravær av sykdom og fravær av behandling er det som gir best livskvalitet. Så mest mulig tid uten behandling. Hvordan kan vi behandle? Jo, vi kan behandle kort og intenst. Kort er snakk om noen måneder. Intenst betyr at behandlingen er ubehagelig. Og så kan vi gjøre mindre intenst og vedvarende, altså at vi gir en behandling som ikke har noen klar slutt. Det er de mulighetene vi har per i dag. Og hva som er ønskemålet for den enkelte pasient, det kan variere. Det vi kanskje i dag synes er det beste, er en mindre intens og vedvarende behandling. Men noen pasienter synes at det ikke passer dem. De vil ha en veldefinert behandlingstid og være ferdig, og ikke fortsette på evig tid. Så behandlingsmålet, normale leveutsikter.
god livskvalitet. Og det som vi med sikkerhet kan si, det at behandlingen bedrer leveutsiktene hos de som trenger behandling. De grafene jeg viste helt innledningsvis om at leveutsiktene for de aller, aller fleste tilnærmet normale i våre dager, en indikasjon på at det de som trenger behandling som får behandling og som har nytte av det. Hvilken behandling skal vi velge? Og bør alle ha samme behandling? Tåler alle samme behandling? Nei, de gjør ikke det. De hverken bør eller tåler samme behandling. Så vi må velge ritt. Og god livskvalitet for de som ikke behandles, hva det for noe? Jo, det å være trygg på at de ikke går glipp av noe hva gjelder overlevelse og eventuelt sykdomsfølelse ved at de ikke får behandling. Og vi har noen prognostiske hjelpemidler som kan være til ganske god hjelp å si at akkurat du har en sykdomsvariant som kommer til å ha et svært, svært snilt forløp. Mens andre har et, kan vi forutsi, har et mer aggressivt forløp. Det vi først og fremst bruker som kanskje en del av dere vet, vi snakker om mutert og umutert sykdom, og det ikke sykdommen som det, det egentlig en gene som koder for KRL-cellens antistoff. Og normalt sett så det slik at en B-celle, en normal parallell til KRL-cellen, gjennomgår en utvikling der cellen tilpasser seg målmolekylet sitt ved å gjøre noen små genetiske endringer i genet som koder for antistoffet, søkemolekylet for cellen. Og vi har definert at normalt sett så gjennomgår cellene det vi kaller en somatisk mutasjon, men når det gjelder KRL-cellene så ser vi at noen ikke har gjennomgått en sånn endring, og det spiller rolle for prognosen. Det en enkel undersøkelse som kan gjøres når som helst, og vi pleier å gjøre det som en del av den primære diagnostikken, fordi at det gir prognostisk informasjon. Og informasjon om kanskje hva vi bør velge av behandling. Det å følge med pasienten over tid og se hvor raskt det blir en økning av lymfocytter, gir også informasjon. Vi legger opp til kontroller, og hvor skal kontrollene være? I utgangspunktet det veldig enkelt å kontrollere en pasient som har fått diagnostisert KLL og som ikke får behandling. Det burde en hvilken som helst doktor kunne gjøre, men i praksis viser det seg egentlig forbausende vanskelig, fordi man har fokus på de feil tingene. Man har fokus på det som enkelt å måle, og det antall lymfocytter. Og antall lymfocytter egentlig ganske lite interessant. Det som interessant hvordan pasienten har det, om det tegn til betydelig forstørrelse av lymfeknuter, forstørrelse av milt, eller eventuelt at benmarksfunksjonen svekkes. Det oppfatter vi og undersøker vi på en helt annen måte. Men det ikke vanskelig, det kan gjøres av hvem som helst. Men fokus blir ofte på feil, og det fører til at det ikke noen god måte å overlate til noen som ikke kjenner sykdommen og følge opp med kontroller. Jeg skal si bittelitt om dette med mutert og ikke mutert sykdom, fordi at det såpass sentralt og som de fleste har lest om eller hørt om. Målmolekyl, eller det karakteristiske reseptoren, funksjonsmolekylet for B-cellen et immunglobulin som dels skilles ut til plasma og dels sitter fast i celleveggen. Det ser sånn grafisk ut sånn som dette her. Og hvis vi skal ha
immunglobuliner som hensiktsmessig, så må vi ha et svært repertoar av slike molekyler. De må være litt forskjellige og gjenkjenne litt ulike strukturer. Og måten kroppen har lagt opp på, er at det er sammensatt av ulike elementer, fire hovedelementer, dette molekylet, og det kodes for av ulike gensegmenter, og innenfor de gensegmentene så er det varianter, og da kan dette kobles tilfeldig, slik at det blir en stor variasjon i hvordan disse molekylene til slutt ser ut, selv om de overflatisk sett ser like ut. Og det er en måte å skape et stort repertoar, og det er vi avhengig av for å få det til. Når immunglobuline har blitt produsert, så interagerer cellen vanligvis med det som er målmolekylet, og kan tilpasse seg litt slik at det blir enda bedre tilpasset målmolekylet sitt ved en såkalt somatisk hypermutasjon. Og det er det vi bruker til å kategorisere KLL-pasientene. Cirka 2/3 av pasientene har det vi kaller mutert genotype. Og de pasientene har en helt normal forventet levetid, slik som illustrert i den øverste grafen her. For de som har umutert genotype, så påvirker sykdommen med gårdagens behandling leveutsiktene. Det påvirker i liten grad leveutsiktene i våre dager for de aller fleste. Det er unntak. Så det er et poeng da at vi må ikke sette i gang en behandling som kan være til skade. Dessverre er det slik at ingen av de behandlingsmulighetene vi har er uten utilsiktede virkninger. Så det skal være en god grunn for å starte behandling. Ja, oppgjort. Hva så hvis det er behandling? Hvis det er grunn til behandling? Når er det grunn til behandling? Det som de aller, aller fleste er omforent om, det er det tegn til benmarkssvikt, så er det grunnen for behandling. Og den praktisk viktigste tingen er at pasientene blir blodfattige eller anemiske. Det er som regel det viktigste grunnen. Av og til kan det være blodplatemangel, men sjelden sånn at de får symptomer av det. Så anemi og trombocytopeni kan være grunnen. Noen har veldig generende lymfeknutesvulst. Det kan være fordi at det er på halsen, og det er veldig synlig. Eller det kan være andre steder som gjør at det fysisk er ubehagelig. Det kan være grunn for å starte behandling. Noen kan ha en svær milt. Det kan være direkte ubehagelig, på den måten at den er i veien når man bøyer seg forover. Det er ubehagelig når man ligger på siden, eller man merker at man blir veldig fort mett når man spiser, fordi at den store milten opptar den plassen magesekken normalt bruker for å utvide seg når den tar imot et stort måltid. Av og til så kan det være allmennsymptomer som er det mest fremtredende. Man taper i vekt. Disse KLL-cellene de krever næring, men de gjør ingenting tilbake for den næringen de får, annet enn at de skaper litt varme, og det kan gjøre sitt til at man har nattesvette. Feber eller litt for høy kroppstemperatur kan vi også se hvis vi måler det. Disse er de vanligste tingene som er grunnlaget for å starte behandling. Hva gjør vi før behandlingen starter? Jo, vi kartlegger symptomer og om den som skal behandles har annen sykdom, det vi kaller komorbiditet. Det spiller rolle for hvilket valg av behandling vi gjør. Blodprøver vil da være naturlig, det å gjøre bestemmelse av hemoglobin, antall hvite blodlegemer, blodplater og så videre. Så må vi jo være rimelig sikre på at det er KLL som er årsak til symptomene. Det er av og til at det er andre forklaringer som er vel så sannsynlige.
Vi gjør en grundig klinisk undersøkelse. Om vi en grundig klinisk undersøkelse, så mener jeg en undersøkelse som enhver doktor kan foreta med hendene og eventuelt med et stetoskop. Vi undersøker om det forstørrede lymfeknuter, om milten forstørret, om leveren forstørret, og om hjerte og lunger sånn som det burde være. Så gjør vi relativt omfattende laboratorieundersøkelser. Fordi at vi gjerne ville vite noen ting om hvordan andre organer lever hvordan nyrene om det trygt å gi behandling og så videre. Vi vil også gjerne vite noen ting om infeksjoner som pasienten har gjennomgått, fordi at en god del av virusinfeksjonene vi har i barne- og ungdomsårene, de slik at viruset blir vi ikke kvitt, de kan dukke fram igjen i situasjoner der vi har en immunsvekkelse, enten på grunn av sykdom eller grunn av behandling. De fleste kjenner til helvetesild, som en oppblomstring av vannkoppevirus. Vi gjør også vanligvis en benmarksundersøkelse. Og vi gjør noe nærmere karakterisering av leukemicellene, ikke minst fordi at det kan være avgjørende for hvilken behandling vi vil foreslå for pasienten. Vi ser etter spesifikke genetiske avvik. Spesielt vi opptatt av om en intracellulær signalvei, som vi kaller P53, funksjonell eller ikke. For det helt avgjørende for om konvensjonell cellegiftbehandling virker. Hvis den defekt, så kan vi spare pasienten og forsøke behandling med cellegiftbehandling, konvensjonell cellegiftbehandling. Når vi da på en måte har gått gjennom pasienten, enige om at vedkommende bør få behandling, så må vi ha en plan eller definere hva som behandlingsmålet. Og det det viktig at det ikke doktoren som gjør alene, men at den som har pasientrollen med på det og innforstått med hva som behandlingsmålet. Hvis det et stor forskjell mellom hva doktoren har som behandlingsmål og hva pasienten har som behandlingsmål, så vil som regel pasienten føle seg snytt i etterkant. Det ingen tjent med. Normale leveutsikter rimelig å ha som behandlingsmål. Og som sagt, behandling bedrer leveutsiktene hos de som får behandling. Men hvilken behandling skal vi velge? Hvilke muligheter har vi? Og bør alle ha samme behandling? Sannsynligvis ikke. De behandlingsalternativene vi per i dag har, det kjemo- og immunterapi. Det vil si cellegift i kombinasjon med et anti-CD20-antistoff. CD20 et overflatemolekyl på B-celler, og et antistoff rett mot det fungerer som en ganske effektiv drapsmaskin. Vi har ulike kjemoterapeutika, og vi har litt forskjellige anti-CD20-antistoffer også. Behandlingen kort og intens. Når jeg sier kort, så mener jeg at den begrenser seg til noen måneder, vanligvis inntil 6 måneder. Og intens på den måten at de fleste har ubehag av behandlingen. I hvert fall de får behandling vanligvis noen få dager per 28. dag. Og som regel går det en uke med ubehag i forbindelse med hver behandlingsrunde. En dårlig uke og 3 gode uker i en behandlingssyklus. Så har vi de senere årene fått mer målrettet behandling, som ikke fungerer som cellegifter, men som signalveishemmere. KLL-cellene avhengig av impulser fra utsiden for å overleve og formere seg. Hvis disse signalveiene blir brutt, så går det ut over overlevelsesevnen til cellene. Disse signalveishemmerne fungerer bra. Men, og de vi per i dag har til rådighet i Norge, ibrutinib, idelalisib og venetoclax.
kan si det sånn at disse i tablettform, og de tas hver dag på ubestemt tid. Så det en vedvarende behandling. Tolereres vanligvis godt, men ikke av alle. Og så det noen få som får en allogen stamcelletransplantasjon. Det unge pasienter som har en aggressiv sykdom, hvor det grunn til å tro at KLL-sykdommen vil påvirke deres leveutsikter betydelig. Da det rimelig å ta den risikoen som forbundet med en allogen stamcelletransplantasjon. Det snakk om mindre enn 5 pasienter per år i Norge. Og de, så det behandlingsalternativer. Vi sa at vi karakteriserte sykdommen før vi startet behandling, for det spiller rolle for hvilken behandling vi velger. Vi veldig opptatt på å finne de pasientene som har en signalvei P53 som ikke fungerer som den skal. Konvensjonell cellegiftbehandling avhengig av at den signalveien operativ. Kan si at konvensjonell cellegiftbehandling en slags kit of death. Og forutsetningen for at det skal virke at mottakeren mottakelig for akkurat det signalet. Dette en vanlig resistensmekanisme for cellegiftbehandling for alle typer kreft. Det ikke spesielt for KLL. Men mellom 5 og 10% av pasientene som får behandling har en slik dysfunksjon når de starter behandling. Hos dem vil vi da velge noe annet. Og disse signalveishemmerne de ikke avhengig av denne signalveien for at de skal virke. Så de de pasientene som har denne forandringen i cellene de som per i dag har fått signalveishemmere som førstelinjebehandling. Hvordan gjør vi det med de som har en normal P53-signalvei, har mutert immunglobulin-gen og har god allmenn tilstand? Det de som har god prognose, men noen av dem, ikke alle, men noen av dem, sannsynligvis ca. 25%, vil ha behov for behandling i løpet av levetiden. Da vil vi per i dag si at de godt tjent med kjemoimmunterapi. Og det vi bruker en kombinasjon av alkylerende forbindelser, som derivater av nitrogen-sennepsgass utviklet på 50-tallet, og som fortsatt i bruk. Vi bruker også det vi kaller purinanaloger, og det medikamenter som kom på 90-tallet. Puriner byggestener i DNA, og dette da analoger til det som gjør at DNA ødelegges eller arvestoff ødelegges. Vi har CD20-antistoff. I prinsippet har vi 2. Rituximab og obinutuzumab. Dere spør meg, så tror jeg ikke det noen forskjell på disse 2 stoffene. Spør dere produsenten, så sier de at det stor forskjell. Det i hvert fall stor forskjell i pris. Kjemoimmunterapi jo da en kort og intens behandling. Målet da en størst mulig reduksjon av antall leukemiceller. Ideelt sett så vil vi at vi skal komme i en situasjon etter avsluttet behandling at det ikke tegn til restsykdom når vi bruker den mest følsomme teknikken vi har tilgjengelig i dag. Det betyr ikke at sykdommen borte, men det betyr at vi kan forvente at sykdommen fraværende i lang tid, og da snakker vi om både 5 og 10 og 15 år. Hvis situasjonen slik at leveutsiktene til pasientene ikke gode av andre grunner, så det kanskje ikke nødvendig å gi en fullt så intens behandling, og vi kan rette oss mot en symptomlindring som tilstrekkelig lang til
til å håndtere fravær av sykdom I den tiden pasienten har igjen. Behandlingsformen som oftest behandlingssykler som strekker seg over 4 uker, der det egentlig bare to til 5 behandlingsdager per 4 uker. Det dagbehandling. Det vanligvis ikke nødvendig med innleggelse I sykehus, men I hvert fall en av behandlingsdagene relativt langvarig. Som regel kjører vi 6 behandlingssykler. Av og til kan det være tilstrekkelig med bare 4. For å vite at det tilstrekkelig med bare 4, så må vi gjøre en undersøkelse av responsen på behandlingen underveis, og det pleier vi å gjøre. Når vi har gjennomført behandlingen, så må vi jo se om vi har nådd behandlingsmålet. Det gjør vi egentlig ganske enkelt. Vi gjør en klinisk undersøkelse, undersøker om pasienten har lymfeknuter som forstørret, eller forstørret mildt eller lever. Vi gjør en undersøkelse av benmargsfunksjon og teller antall blodceller og ser at det normalt. Og vi gjør en vurdering av om det tegn til restsykdom. Da må vi gjøre en benmargsundersøkelse. Hvis vi I dag har den situasjonen at det en normal P53-signalvei, men pasienten har en såkalt umutert genotype og en god allmenn tilstand, så anbefalingen, den offisielle anbefalingen, at vi forsøker kjemoimmunterapi, sånn som skissert I den foregående runden. Vi kommer nok til å skifte strategi I løpet av kort tid. I stedet for kjemoimmunterapi, velge signalveishemmere. Inntil videre så vil det være ibrutinib som førstelinjevalget. Det vil si at pasienten starter med en behandling som I utgangspunktet ikke har noen definert behandlingslengde. Men det gir lengre sykdomsfravær enn det gjør med kjemoimmunterapi. Men noen synes at det å få en daglig behandling belastende og vil heller foretrekke en kort og intens behandling. Sånn som vi praktiserer I dag, så det I praksis sånn at det pasienten som velger hva han eller hun måtte ønske. Når vi bruker signalveishemmere, så behandlingsmålet litt annerledes enn når vi bruker kjemoimmunterapi. Fordi at vi interessert I å redusere antall leukemiceller, men det å oppnå en situasjon der vi ikke kan finne rester av sykdom, vanligvis ikke tilfelle. Vi ser vedvarende restsykdom, men pasientene symptomfrie. For oss som behandlere har det vært litt annerledes å tenke om sykdom og sykdomsbehandling, men vi har vel adaptert oss ganske raskt til dette her og synes at dette kan vi leve godt med. For de fleste pasientene så vil behandling med signalveishemmere oppleves som vesentlig enklere enn å få kjemoimmunterapi. Det flere av mine pasienter som har spurt hvorfor I all verden kom du ikke med dette tidligere? Det var jo mye enklere og bedre. Men ting går fremover. Behandlingen varer som sagt på ubestemt tid. Den varer som regel til behandlingen svikter eller at pasientene rapporterer om bivirkninger som gjør at de ikke ønsker å fortsette behandlingen. Det skjer ikke helt sjelden.
Så her evaluerer vi behandlingsresultatet litt annerledes. Dette med en klinisk undersøkelse, tilbakegang av lymfeknutesvulst og forstørret milt, er det samme. For det skjer. Og benmargsfunksjonen, hvis den var svekket i utgangspunktet, normaliseres. Det er akkurat på samme måte som før. Men vi er ikke så opptatt av om det er restsykdom, fordi at det vanligvis vil være det, og det er ikke nødvendig at alle sykdomsrester blir borte for å være fornøyd med behandlingsmålet. Det er fravær av symptomer og gode leveutsikter som er målet. Hos eldre pasienter og pasienter som har annen sykdom som gjør at de tolererer for eksempel kjemoimmunterapi dårlig, så vil vi i større og større grad velge signalveishemmere. For det tolereres på en helt annen måte, helt uavhengig av alder og annen sykelighet. Ibrutinib vil være førstevalget. Det er noen andre utfordringer ved KLL enn akkurat bare tumorsykdommen. Det er en relativt stor andel som har autoimmune fenomener, det vil si at de får hemolytisk anemi. Ikke at blodcelledannelsen er hemmet, men at de røde blodlegemene nedbrytes raskere enn de skal, på grunn av at de har antistoff på overflaten. Tilsvarende kan noen ha trombocytopeni, det vi kaller immunmediert trombocytopeni. Det kan de ha om de har avansert sykdom, eller ikke har noe særlig avansert sykdom i det hele tatt. Utgangspunktet så behandler vi det som hvilken som helst annen pasient med hemolytisk anemi eller immunmediert trombocytopeni, og da bruker vi kortikosteroider. Noen pasienter utvikler, eller egentlig ganske mange, utvikler det vi kaller hypogammaglobulinemi. Gammaglobuliner eller immunglobuliner produseres av B-celler og plasmaceller. Ved en situasjon med KLL så vil normale mengder av disse her være redusert. Og vi kan ende opp med at vi har lite antistoff til å beskytte oss mot infeksjon. En del pasienter får gjentatte infeksjoner i hud og luftveier og kan avhjelpes ved at de får tilført gammaglobulin intravenøst eller i underhuden. Noen få pasienter utvikler over tid et aggressivt lymfom i det vi kaller Richters transformasjon. Det er en særdeles sjelden hendelse. Det skjer hos kanskje mindre enn 1% av pasientene. Men er en svært alvorlig situasjon som er vanskelig å håndtere hvis det dukker opp. Avslutningsvis, KLL er en spennende sykdom, har mange sider ved seg. Det er rivende utvikling av behandlingsmuligheter. Noen av utfordringene vi ser for oss er at det koster. Økonomi blir en stor utfordring. En av de tingene som har vært på trappene nå, som ser veldig lovende ut fra et behandlingsståsted, det er å kombinere noen av disse signalveishemmerne, og kombinasjonen av ibrutinib og venetoclax for eksempel, med dagens priser vil være på drøyt 1,5 millioner i året. Som gjør at det kan være vanskelig å argumentere for den behandlingen. Takk. Takk skal du ha, Geir. Det var jo litt urovekkende å høre siste punktet her om at det er skjedd store fremdrift på behandlingen, men at den er for dyr. Jeg tipper det er mange som er opptatt av det, og helt sikkert nå også på Kreftforeningen vil jobbe i forhold til. Neste på programmet er Mette Gunnari, som selv er KLL-pasient, som vil gi sine refleksjoner rundt det. Vær så god, Mette. Jo, takk skal du ha. Jeg fikk diagnosen via min fastlege i 2012. Så jeg har for så vidt levd med denne sykdommen en god stund, og lever i beste velgående fortsatt, heldigvis. Men det var et sjokk. Det er alltid et sjokk å få en sånn diagnose. Min fastlege visste egentlig ikke noe særlig om denne sykdommen. Det gjorde heller ikke den neste fastlegen jeg kom til. Og jeg satt igjen med masse spørsmål og følte bare at blodet mitt var sykt, og jeg var livredd for hva i all verden var dette her for noe.
Det jeg gjorde var ganske smart, fordi at jeg fikk fastlegen min til å sende en henvendelse til hematologisk avdeling for å få lov til å komme dit. Og det fikk jeg. Og da fikk jeg lov til å stille alle spørsmålene mine, og fikk gode svar. Det tok meg ganske lang tid, det tok meg ganske mange år å klare på en måte å leve med dette her, at jeg har en sykdom som jeg ikke kommer til å bli frisk av. Det tok meg mange spørsmål og mye informasjon å finne ut av dette her, at jeg ikke skal ha behandling. Jeg skal ikke ha behandling, i hvert fall ikke foreløpig, og er heller ikke behandlet tidligere. Men god informasjon er løsningen, tror jeg, når man skal leve med en kronisk sykdom som KLL. Jeg er jo så heldig at jeg har god dialog med min hematolog, som sitter til høyre for meg her. Men det er viktig med å få svar på alle spørsmålene sine. For meg personlig så er det også viktig å følge med på hva som skjer med hensyn til KLL. Jeg kan ikke si så mye annet enn dette, men informasjonsbyrden er stor fra helsevesenet til pasientene med KLL. Problemet er ofte at fastlegene ikke vet noe særlig om denne sykdommen. Ja. Takk skal du ha. Det er jo også mulig å stille spørsmål underveis i sendingen her, ved å bruke chat-funksjonen som ligger på høyre siden på skjermen her. Vi har fått masse spørsmål som hovedsakelig går til deg, Geir, men mer kan komme. Da er vi på neste punkt, og da skal vi få høre litt om hva som skjer innen forskning på KLL. Og hvis vi er riktig heldige da, så har vi med oss Sigrid Skånland på video. Du sitter i denne koronatid hjemmefra. Du er frisk selv, håper jeg. Ja. Men sånn er det. Det er datteren min som er syk. Da er vi jo spent på å høre hva som skjer på forskningssiden. Dette er jo noe du jobber mye med. Så vær så god, Sigrid. Så det jeg skal snakke om er litt om forskning innen presisjonsmedisin. Så første spørsmål er jo, hvorfor trenger vi presisjonsmedisin, og hvorfor er det nødvendig å klassifisere pasientene? Så da har jeg kommet med dette eksempelet som er fra Majorstua skole. Det er tatt for en god stund siden, det er fra 1925, Majorstua skole i Oslo. Og her ser vi jo en rekke personer eller individer som er ute i skolegården. Og da ser vi at de er jo forskjellige. Vi for eksempel ser en baki her som ser ut til å være litt vill, mens han som står foran er ganske rolig og kanskje litt genert og holder seg for seg selv. Så ser vi også at det er personer i ulike aldersgrupper. For eksempel noen yngre som kanskje går i første klasse, og noen eldre baki her. I tillegg så ser vi at det er noen her som muligens ikke er elever. Det ser ut som vi har en lærer. Og i tillegg så har vi en hund som kanskje ikke egentlig hører til her på skolen. Så disse ulike individene vil jo trenge ulike behandling eller oppfølging. Og derfor er det nyttig å kunne dele inn klasser. Så fremdeles fra Majorstua skole på 20-tallet, så delte man jo gutter og jenter hver for seg. Og så kan man dele de yngste elevene i egne klasser, og de eldste i egne klasser. Mens lærerne blir en egen gruppe, og ingen hunder kan være med. Og det blir på samme måte for pasienter som har kronisk lymfatisk leukemi. Da har Geir vært inne på noe av det, men når man skal finne hvilken behandling som passer for de ulike pasientene, så er det tre hovedkriterier som brukes. Det er alder på pasienten, så er det IGHV-mutasjonsstatus og TP53-mutasjonsstatus. Jeg tenkte jeg skulle gå litt inn på de tre forskjellige gruppene. Så når det gjelder KLL-pasienter, så er det en sykdom som i hovedsak rammer eldre pasienter. Median alder ved diagnose er 72 år. Så når vi snakker om disse pasientene, så sier vi at de som er yngre enn 65, de er unge. Og de krever en annen behandling enn de som er eldre. Og da er det en studie her som ble utført av den tyske studiegruppen, som sammenlignet
to ulike former for kjemo-immunterapi. Så de to formene vises her oppe i høyre hjørne på denne grafen, hvor hver bokstav står for ett legemiddel. Så FCR er den tradisjonelle formen for kjemo-immunterapi, som står for fludarabin, cyklofosfamid, rituximab. Som ble sammenlignet med grønt BR, som er bendamustin pluss rituximab. Og denne kurven da viser på y-aksen overlevelse blant pasientene, mens x-aksen viser tid opp til 5 år. Så her ser det ut som om pasientene klarer seg forholdsvis godt. Kurven går ikke så bratt nedover. Og så ser vi at det ikke er så stor forskjell mellom disse to behandlingsformene, men den blå kurven, som er FCR, gir litt bedre resultat enn BR. Og konklusjonen fra denne studien var derfor at FCR skal brukes som standard førstelinjebehandling, men BR gir eller mindre toksisitet og kan derfor tilbys til eldre pasienter som kanskje ikke tåler like godt FCR. Og det neste kriteriet var IGHV-mutasjonsstatus, som Geir også snakket litt om. Jeg tenkte jeg skulle forklare hva det er. Så KLL er jo en kreftform som oppstår i B-cellene, og B-cellene er en del av immunsystemet vårt. Og funksjonen til B-cellene er å beskytte oss mot fremmede legemer, slik som bakterier og virus. Og for å kunne klare det, så produserer B-cellene antistoff, som dere ser på denne figuren. Og B-cellene skal jo både kunne kjenne igjen alt som tilhører kroppen vår, alt som er oss selv, for å ikke gå til angrep på oss. Og så skal den kunne gjenkjenne alle mulige potensielle fremmedlegemer. Så for å kunne klare det, så må de jo produsere en veldig stor mengde forskjellige antistoffer. Og det meste av antistoffene som er vist her i blått, det er konstant og likt for alle antistoffene, mens det gule området på tuppen her, det varierer. Og det er det gule området som binder da til de legemene eller antigenene. Og for å kunne lage da forskjellige, eller kunne binde til forskjellige antigener, så oppstår det da mutasjoner i disse områdene. Og det skjer når B-cellene modnes. Så hvis KLL oppstår fra en B-celle som ikke er moden, så vil dette området være umutert, og da sier vi at vi har umutert KLL. Mens hvis KLL oppstår i en moden B-celle, hvor mutasjonen har forekommet, så sier vi at vi har mutert KLL. Og da er det IGHV vi refererer til. Så her er en studie hvor de har sett på grupper av pasienter. Så har de klassifisert muterte i den tjukke svarte linjen, og så er det umuterte i den stiplede linjen. Og disse pasientene ble da behandlet med FCR, som var den kjemoimmunterapibehandlingen. Og på y-aksen så ser du stabil sykdom, eller progresjonsfri sykdom. Og tid da på x-aksen. Og da ser vi at det er de pasientene som har mutert IGHV som klarer seg best. Grafen er høyere opp. Og på bakgrunn av dette så anbefales da FCR, eller kjemoimmunterapi, først og fremst til de som har mutert IGHV, KLL. Det tredje punktet var TP53-mutasjonsstatus. TP53 er et gen som ofte er mutert i kreft. Det tredje punktet var TP53-mutasjonsstatus. TP53 er et gen som ofte er mutert i kreft. Og det er fordi det er et såkalt tumorsuppressorgen, eller en brems. Så når dette genet fungerer slik som det skal, så bremser det utviklingen av kreft. Og når det blir mutert, så er da bremsen skrudd av, og cellene kan dele seg ukontrollert og bli til kreftceller.
Og dette TP53-genet, det finns på kromosom nummer 17. Så hvis dere ser helt til venstre på figuren, så ser dere to normale kromosomer med normalt eller vildtype TP53-gen. Og så hvis du går til høyre her, så ser du at en endring som kan oppstå i kreftcellen er at det området på kromosom 17 hvor TP53-genet er plassert, det blir borte. Du får en delesjon av den lille armen, eller korte armen, på kromosom 17. Og da sier vi at vi har en delesjon 17P. I tillegg så kan vi ha forskjellige variasjoner av endringer i TP53. Du kan Så her er igjen en studie hvor de har sett på igjen behandling med FCR, kjemoimmunterapi, i pasienter som har normal eller vildtype TP53, de er vist i grønt, eller mutert TP53, de er vist i blått. Og da ser vi at det er de som har normal TP53 som klarer seg best, og har best nytte av denne behandlingen med FCR. Så på bakgrunn av dette så anbefales det at de pasientene som har mutert TP53 ikke får eller ikke blir behandlet med FCR, men må behandles med noe annet. Og da er vi så heldige at de siste årene så har kommet mange nye legemidler. Og det er disse signalveishemmerne som Geir snakket om. Og denne figuren skal forestille et utsnitt av overflaten til B-cellen, hvor den grå her, det er cellemembranen. Og så ser du til venstre, det som ser som en Y, det er B-cellereseptoren, som er det disse antistoffene. Og når den B-cellereseptoren blir aktivert, når den binder til et antigen, så sender den signaler innover i cellene, til ulike proteiner som igjen sender signaler til hverandre, og på den måten så utløses da en signalveiskaskade, kan du si. Og noen av disse signalene, de forteller cellene at de skal overleve og dele seg, mens andre signaler forteller at cellene skal dø. Og det er da de signalene som forteller at cellene skal overleve og dele seg, som ofte er oppregulert eller mer aktive i kreftceller, også i KLL. Så på bakgrunn av det, at man har funnet ut at cellesignaleringen er forandret i KLL-celler, så har man utviklet av disse målrettede signalveishemmerne. Og de har jeg skrevet inn her i rødt. Og det ser at de virker mot tre ulike proteiner. Så vi har venetoclax, som hemmer et protein som vanligvis er en hemmer igjen av celledød, så når den vi får venetoclax, så induserer det celledød. Og så har vi ibrutinib, som er en BTK-hemmer. Den er også godkjent og i bruk i Norge. Og så har jeg skrevet to BTK-hemmere til her, som også er godkjent i USA, men enda ikke i Europa. Acalabrutinib ble godkjent nylig, og sanubrutinib er godkjent, men for en annen type blodkreft. Og så har vi til høyre PI3-kinasehemmeren idelalisib, som også brukes og er godkjent i Norge. Og så har vi nylig fått godkjent duvelisib i USA. Og ofte er det jo sånn at legemidlene først godkjennes i USA, og så blir det godkjent i Europa senere. Så vi kan forvente at vi får flere legemidler tilgjengelig også i Norge. Så med så mange legemidler, så mange valg, hvordan skal vi velge rett behandling til rett pasient og til rett tid? Jeg var jo inne på at det har blitt laget slike behandlingsalgoritmer, hvor man da kan se på pasientene, og utifra visse kriterier så kan man finne ut av hva som er den mest optimale behandlingen. Men det er jo ikke alltid at det stemmer sånn for den enkelte pasient. Det er ikke alle som passer inn i disse diagrammene og responderer slik som man på forhånd tror. Så da har vi da en annen fremgangsmåte for å finne mulige behandlingsformer. Og da liker jeg å bruke dette bildet her. Så du kan tenke deg at du står med et egg i hånda, og du vil finne ut hva som, eller om egget knuser hvis du slipper det i gulvet.
Og da det jo ulike fremgangsmåter man kan tenke seg for å finne ut av det. Man kan kanskje gjøre ulike målinger av egget. Kanskje man kan se på størrelsen på egget, eller tykkelsen på skallet, eller avstanden mellom egget og gulvet, og prøve å beregne seg frem til hva sannsynligheten for at egget vil knuse. Eller så kan man rett og slett bare slippe egget i gulvet og se om det knuser. Og det det da siste vi prøver oss på i vår fremgangsmåte. Så vi starter da, hvis du ser til venstre på figuren, så starter vi med å få kreftceller, KLL-celler, fra pasienter som vi isolerer fra blodprøver. Og så behandler vi de med et stort antall ulike legemidler. Og så leser vi av om cellene dør eller ikke, som respons på den behandlingen. Og da tenker vi at hvis cellene dør etter behandling med et bestemt legemiddel, så det også sannsynlig at pasienten vil ha nytte av det legemiddelet. Så litt mer i detalj her. Dette en figur som en student i gruppa vår har laget. Så hvis du ser helt til venstre, så det da KLL-cellene der, som blir behandlet med ulike legemidler. Og det gjør vi i stort format. Vi har sånne celleplater som eller består av 384 brønner, hvor vi da tilsetter både celler og legemidler i de ulike brønnene. Og så lar vi de gå sammen i 3 døgn. Og etter det så tilsetter vi et reagens som binder til energimolekylene som finnes kun i levende celler. Så det det som dere ser som ATP, som avgir det grønne signalet der. Hvis cellene døde, så vil de ikke avgi noe signal. Og hvis vi da leser av det på et instrument, så kan vi beregne hvor mange levende celler og døde celler vi har, og se effekten av legemidlene på den måten. Og tenkte jeg skulle vise noen eksempler på slike forsøk som vi har gjort. Så i disse grafene så ser dere på y-aksen noe som heter Drug Sensitivity Score. Så det et scoringssystem som viser hvor effektivt legemiddelet dreper cellene. Så jo høyere score, jo mer effektivt legemiddelet. Og her har jeg delt opp pasientprøvene i mutert og umutert KLL, og det da IGHV-status. Og i denne grafen så har vi testet legemiddelet fludarabin, som et av de legemidlene som i kombinasjonen FCR. Og da fra de grafene jeg viste dere tidligere, så vi at dette legemiddelet, eller denne kombinasjonen, egentlig FCR, mer effektiv i mutert KLL. Og dette kan vi da se også hentydning til i de forsøkene vi gjør. Og det betryggende at vi ser det samme som har blitt vist i klinikken. Vi har også sett på ulike målrettede legemidler, eller signalveishemmere. Dette 3 kinasehemmere, inelalisib, som godkjent og i bruk i Norge, duvelisib, som godkjent i USA, og en ny som også har kommet langt i klinisk utvikling, umbralisib. Og igjen så ser vi på drug sensitivity score, og delt på mutert og umutert KLL. Og disse signalveishemmerne har blitt vist i klinikken å ha bedre effekt på umutert KLL, og det det samme vi ser her, at de grønne søylene går lenger opp, de en høyere drug sensitivity score. Så det tyder på at de forsøkene som vi gjør i laboratoriet kan gjenspeile det som vi ser av effekt i klinikken, så det betryggende. Det også en annen studie fra en sveitsisk gruppe som gjør tilsvarende forsøk, og de har sett på da pasientprøver fra pasienter som har mutert og umutert TP53. Så hvis dere da ser på den grafen i midten hvor det står fludarabin, så her ser de på hvor mange celler som levende på y-aksen, og så bortover på x-aksen, så det konsentrasjonen av fludarabin. Så jo høyere konsentrasjon, jo flere celler det som dør. Da ser du at den oransje grafen viser prøver fra pasienter som har mutert TP53,
Og den svarte grafen viser prøver fra pasienter som har normal eller vild type TP53. Og igjen så stemmer resultatene overens med det som man ser i klinikken. Med at normal eller vild type TP53 responderer bedre på fludarabin enn de cellene som har mutert TP53. Så da blir spørsmålet, kan vi anvende denne metoden på pasienter? Kan vi se denne effekten som vi forventer ut fra forsøkene som vi gjør i labben? Da vil jeg vise dere to eksempler hvor det har blitt gjort. Så dette er en graf som viser, eller det var en pasient som hadde to kreftformer, en germinal celletumor og en type leukemi, akut myeloid leukemi eller AML. Og dere ser den pilen hvor det står AML-diagnose, der har den svarte kurven gått høyt opp, og det er da antallet blodblastocytter, som tyder på at han har kreftceller i blodet. Så går kurven, den svarte kurven ned igjen, og det er når han får behandling for den andre kreftformen. Men så, hvis vi beveger oss bortover x-aksen, så ser dere at den svarte kurven går oppover igjen, og det er når den kreften da kommer tilbake, og da trenger han behandling. Og da gjør de samme type forsøkene som vi gjør, at de tester mange ulike legemidler på kreftcellene til pasienten for å finne om det er noen legemidler som dreper kreftcellene. Og da vises resultatet her. Så den røde grafen er celler som ikke har blitt behandlet, så de holder seg stabilt på samme nivå. Det er prosent levende celler som vi ser på y-aksen. Mens den blå grafen, det er celler som har blitt behandlet med et legemiddel som heter trametinib. Og da ser vi at grafen går raskt nedover med økende konsentrasjon av legemiddelet, og det betyr at kreftcellene blir drept. Så det tyder på at disse AML-cellene er følsomme overfor trametinib. Så da bestemte de seg for å behandle pasienten med dette legemiddelet. Og da hvis vi ser på figuren til venstre igjen, så viser de røde boksene hvor pasienten har blitt behandlet med trametinib. Og da hvis vi begynner på venstre, da er den første røde boksen, så ser du at antall AML-celler var høyt. Og når han fikk behandling, så går den svarte grafen ned. Det betyr at kreftcelletallet går ned. Og så tar de en pause i behandlingen, men da stiger celletallet igjen. Så de starter behandlingen en gang til, og da reduserer celletallet, og så skjer dette en gang til. Så får han behandling for tredje gang med trametinib. Og grunnen til at de slutter her, det er at den andre krefttypen hadde utviklet seg så langt at pasienten ønsket å stoppe all behandling. Så et tilsvarende eksempel fra Finland, det var også på akutt myeloid leukemi. Og da er det den røde linjen her som viser antall kreftceller. Og hvis vi ser nedenfor X-aksen, så ser det hva slags behandling pasienten får. Så han starter med cellegift, men du ser at den røde grafen er høy, så det ser ikke ut som det har så veldig effekt. Og derfor gjør de en sånn screening av legemidler i laboratoriet. Og da finner de at det er tre legemidler som gir god effekt, som de har forkortet her med DAS-SUN-TEM. Så man får en trippel kombinasjon av disse legemidlene. Og da ser vi at den røde grafen går ned, så han har en veldig god respons. Men denne responsen er bare midlertidig, så vi ser at effekten forsvinner, og den røde grafen går opp igjen. Og da har de sett på denne drug sensitivity scoren, som viser hvor effektive de legemidlene er til å drepe kreftcellene, og de har da tatt prøve. Den røde grafen viser prøve som ble tatt når pasienten var på cellegift, når de ønsket å finne hva slags behandling han kunne få, og den blå grafen viser prøve som er tatt helt på slutten. Det er indikert med pil til venstre.
Og da ser du at mens han var på cellegift så hadde han god respons på disse tre legemidlene, men denne responsen da ble mye lavere eller nesten borte. Fikk tilbakefall. Det viser seg med det man ser av effekt i klinikken. Disse forsøkene kan jo også brukes til å finne nye behandlingsstrategier. Det er jo også sånn at mange pasienter blir intolerante eller utvikler resistens mot disse legemidlene, og da kan det være fint å være litt forsket og finne hvilken behandling kan det være et alternativ. Så vi har gjort en studie hvor vi har sett på PI3 kinasehemmere, og denne tabellen her viser de ti PI3 kinasehemmerne som vi har hatt med. Så cirka midt på grafen her så ser dere idelalisib, som er godkjent både i Europa og USA. Og over så ser dere duvelisib, som er godkjent i USA. I tillegg så er det flere av disse legemidlene som har kommet langt i kliniske studier. Så hvis dere ser der det står klinisk fase, så ser dere de hvor det står tre, de har kommet langt. Så det er buparelisib, copanelisib og umbralisib, i tillegg til de to jeg nevnte i stad. Og så ser dere på spesifisitet, så står det to forskjellige alternativer her. Så det er fordi PI3 kinase proteinet finnes i fire ulike former i cellene. Det er alfa, beta, delta og gamma. Og delta og gamma finnes bare i blodceller, mens alfa og beta også finnes i alle andre celler. Så derfor har man først og fremst utviklet hemmer som retter seg mot de formene som finnes i. For da tenker man at de er mindre toksiske enn de som også vil virke i andre kroppsceller. Men en mulig mekanisme for resistens mot disse legemidlene er at hvis man hemmer en av disse formene, så kan det være at andre former kommer sterkere opp, at man får mer av de andre proteinene, og derfor kan det være en strategi å prøve å hemme flere av de, og derfor bruke disse såkalte panhemmerne. En annen strategi for å hindre resistens er at man kombinerer legemidler. Og da er det lurt å kombinere legemidler som virker på ulike signalveier. Og venetoclax har veldig god effekt på KLL-pasienter, og derfor så er det et veldig attraktivt legemiddel å kombinere andre hemmere med. Og her til høyre i denne tabellen så ser dere at det er flere kliniske studier som prøver ut kombinasjon mellom flere ulike PI3 kinasehemmere og venetoclax. Så vi har studert dette i våre forsøk, både effekten av de enkelte PI3 kinasehemmerne og i kombinasjon med venetoclax. Så dette er resultater fra forsøk på KLL-celler fra pasienter, hvor vi igjen ser på denne drug sensitivity scoren, som sier noe om hvor effektive de er til å drepe KLL-cellene. Og da ser dere helt til venstre i svart, så er venetoclax, som er, man vet er effektiv til å drepe KLL-celler. Den får en score på nesten 20. Og så i lyseblått så følger de 10 ulike PI3 kinasehemmerne. Og da ser vi at faktisk fire av disse har like god eller høyere score som venetoclax. Og til høyre så ser vi mørkeblått kombinasjon med de 10 ulike PI3 kinasehemmerne med venetoclax. Og da ser vi at det muligens er litt ekstra effekt av kombinasjonene, men ikke veldig stor. I tillegg til å være effektive på KLL-pasientene, så har man et ønske om at de ikke skal være så effektive på normale eller friske celler for å prøve å unngå toksisitet. Så derfor har vi gjort et samme type forsøk for å se hva slags effekt de har på normale B-celler fra friske blodgivere.
Så i mørkeblått så ser dere igjen effekten av kombinasjonene på KLL-celler, og i grått så ser dere effekten på normale B-celler. Og da ser dere for at mange av kombinasjonene så har de bedre effekt i KLL-celler. Spesielt nest høyre så ser dere umbralisib pluss venetoclax har nesten ingen effekt på normale B-celler, så det tyder på at den kanskje ikke er så toksisk, og det stemmer også med en fase 1-studie av umbralisib, som tyder på at den er mindre toksisk enn idelalisib og duvelisib, som er godkjent for behandling. Men vi ser for eksempel fra nummer 3 fra venstre er copanlisib pluss venetoclax, som er kjempeeffektiv i KLL-celler, men den er da like effektiv i å drepe normale B-celler, så det kan tyde på at den kanskje er mer toksisk da, og mindre hensiktsmessig å bruke. Så på bakgrunn av disse typer forsøkene så kan man da rangere de ulike legemiddelkombinasjonene og se, sette flere faktorer inn i samme scoring. Så her har vi sett både på selektivitet, om de dreper KLL-celler bedre enn normale B-celler, på synergi, og på hvor effektive de er. Og da kan vi da se, eller få en indikasjon på hvilke kombinasjoner som kan eller bør følges opp i kliniske studier. Og på topp her så ser vi venetoclax pluss duvelisib, som faktisk er under utprøving i kliniske studier. Så en kort oppsummering. KLL er en heterogen sykdom, og derfor er det behov for presisjonsmedisin. Vi trenger å dele opp eller gruppere pasientene enda mer detaljert enn det som er tilgjengelig nå. Og derfor så kan funksjonelle forsøk være nyttige, slik som jeg viste dere. Jeg har vist at vi kan bekrefte kliniske responser, at vi kan veilede behandlingsvalg med de to eksemplene på AML, og at vi kan identifisere nye behandlingsstrategier. Så det var det jeg hadde tenkt å si. Tusen takk. Takk skal du ha, Sigrid. Da har vi kommet til neste runde på dette webinaret, som er spørsmål fra dere som har sett på. Og vi har fått inn ganske mange spørsmål. Så jeg tror egentlig bare at jeg fyrer av gårde med deg, og jeg tror det første spørsmålet er i hvert fall kanskje du som kan svare på, Geir, og det er jo i disse tider. Om du kan si noe generelt om KLL-pasienter og risiko for korona? Den erfaringen vi har er at det ikke er spesielt utsatte, men det er mulig at Sigrid kunne ha svart noe på det, for hun har vært med på og samle inn data på verdensbasis om risiko for koronarelatert sykdom hos KLL-pasienter. Det hørtes ut som en god idé. Sigrid, har du lyst til å svare på spørsmålet? Ja, det er en studie som er samarbeid mellom flere land, både i USA, Sør-Amerika og Europa. Man har da samlet data på flere hundre pasienter, KLL-pasienter som da har fått covid-19, og man har da sett på risikofaktorer og så videre. Og man ser at det er større dødelighet blant de som får covid-19 enn de som ikke får det blant KLL-pasientene, men man har foreløpig ikke sammenlignet risikoen med såkalt friske personer som får covid-19. Så vi kan vel ikke konkludere helt med om det er større risiko for de pasientene som har KLL da, i tillegg til covid-19. Da tar jeg skal ikke påstå at det er et tilknyttet spørsmål, men her er det en som spør om på grunn av en hemolyse som man muligens tror kan skyldes influensavaksine, har jeg ikke tatt denne de siste årene. Bør jeg gjøre det denne høsten? Det tror jeg at vedkommende burde gjøre. Litt avhengig av hvor stor sannsynlighet det er for at det virkelig var en hemolyse som var relatert til vaksiner. Hva er en hemolyse? Forklarer det? Det er en situasjon der røde blodlegemer blir fjernet fra sirkulasjonen mye tidligere enn de skal, vanligvis ved at de er merket med immunglobulin på overflaten.
Det kan skje i ulike sammenhenger, og det ikke umulig at en vaksinasjon kan utløse en sånn situasjon hos KLL-pasienter som er disponert for det. Hvis vi undersøker røde blodlegemer hos KLL-pasienter, så ser vi at ca. 20% i løpet av sykdomsforløpet sitt har det, var en potensiale for å utvikle hemolytisk anemi. Ikke alle gjør det. Det er omtrent halvparten av de som har en sånn positiv test vil kunne få en klinisk sykdom. Nå vet man vel kanskje ikke helt hvordan en covid-19-vaksine vil bli, men hva vil du si om KLL-pasienter og den vaksinen når den kommer? Siden vi ikke riktig vet hvordan den vaksinen blir, så er det litt vanskelig å svare på det, men vi regner med at det gjennomgår en normal utprøvning, slik at sikkerhetsaspektet er godt ivaretatt, og pasienter med kreftsykdom generelt og blodkreftsykdommer spesielt vil være kandidater som vil være prioritert for vaksine. Neste spørsmål er, dersom man er uheldig å få en annen type kreft i tillegg til KLL, vil dette påvirke prognosen? Altså, det at KLL-pasienter får annen kreftsykdom, det er ikke uvanlig. Det vil jo kunne påvirke livsprognosen, men det påvirker ikke, kan vi si, forløpet av KLL nødvendigvis. Men en del kreftsykdommer vil jo da ha, kan vi si, dårligere prognose enn hva KLL-sykdommen i utgangspunktet hadde. Da vil det være det som er bestemmende for forløpet, og ikke KLL. Men andre veien da, vil på en måte det at du har KLL kunne gjøre at prognosen for en annen type sykdom blir dårligere? Ja, så det som jo kan tenke seg være, det er jo at noen pasienter som har fått kjemoterapi, cellegiftbehandling, har en disposisjon for å utvikle annen hematologisk kreft eller blodkreft. Det er først og fremst akutt myelogen leukemi. Det er ikke mange som gjør det, men noen gjør det. Og så her har jeg fått et spørsmål om en som sier at hun er ferdig med cellegift nå i juni, og så ble hun akutt innlagt i sommer med 0,0 i immunforsvar og ellers veldig lave verdier, og får blod og akofil ukentlig. Tar det veldig lang tid før kroppen begynner å produsere dette selv? Det kan ta måneder hos noen. Noen kan ha en ganske langvarig benmarksvikt i etterkant av behandling, men fatt mot, det pleier å rette seg. Er det noen nedre grense på B-leukocytter før behandling kan starte? Må du kanskje få forklare hva disse leukocyttene er for noe også, for de som ikke vet det? Ja, altså B-leukocytter, det er altså leukocytter, hvite blodlegemer i blod. Og det som vi er opptatt av i forbindelse med eventuelt start av videre kjemoterapi, det er hvor mange nøytrofile granulocytter som er til stede i sirkulasjonen. Og hvis det er grunn til å tro at det er behandlingen som har ført til det, så vil vi vanligvis være tilbakeholdende hvis antall granulocytter er under 1,0. Men det kan være grunner til å gi behandling allikevel, eventuelt gi behandling i etterkant av cellegiften i form av akofil eller andre benmarksstimulerende medikamenter. Det er en som synes det er svært krevende å følge med på egne prøvesvar og sykdomsutvikling, og finner at opplysningene er ikke tilgjengelig elektronisk for pasienten. Er det noen løsning i sikte på dette? Ja, det er løsning i sikte. Vi har jo forsøkt i Helse Sør-Øst hatt en god stund en muligheter for å lese journal for pasientene via min journal. Det var jo meningen at laboratoriedata også skulle vært tilgjengelig, og det jobbes det med. Når det blir tilgjengelig er jeg ikke sikker på. Men
Det går an å få utskrifter. Vil stor tretthet før og etter behandling bli tatt på alvor og formidlet til nye pasienter, det en som spør? Ja, det blir tatt på alvor. Men dette med tretthet, altså fatig som et utgangspunkt for behandling, er ofte vanskelig. Det er ikke lett å vite med sikkerhet hva som er årsaken til det. Den personlige erfaringen på det området er at hvis indikasjonen, hvis jeg har latt meg overtale til å starte behandling på det som indikasjon, tretthet, sånn ubestemt, så har det aldri vært noen suksess. Nå er det også en som spør meg generelt om senvirkninger etter behandling, og hva vet vi? Og så vil jeg på en måte være tilfeie til det spørsmålet, er at en av planene som Blodkreftforeningen har, er å ha et eget seminar om senvirkninger. Det har vi ikke satt dato på enda, men du kan jo tørse det innom så vidt akkurat her nå. Ja, så det kan jo være litt ymse med senvirkninger, men noe av det som vi jo ofte ser, det er at dette med mangel på antistoffdannelse, hypogammaglobulinemi, kan vedvare og lage et problem i etterkant av behandlingen. Det løser vi jo vanligvis relativt enkelt ved å tilføre immunglobulin fra blodgivere. Så det er håndterbart for de aller, aller fleste, og infeksjoner unngås. En liten minoritet kan utvikle annen benmarkssykdom i etterkant, dels fordi at de har en disposisjon gjennom KLL, og dels som følge av behandlingen. Når det gjelder de nye behandlingsmåtene, altså disse signalveishemmerne, så er jo dette med bivirkninger mens behandlingen pågår et ikke helt ubetydelig problem. Så forholdsvis mange, kanskje oppimot 30-40%, slutter av en eller annen grunn før det var planlagt. Da jeg fikk beskjed om at jeg har KLL, sa legen at jeg har modne kreftceller, og at jeg var i en tidlig fase. Hva betyr modne kreftceller, og kan de alltid forbli modne? Hvis jeg da er i en tidlig fase, skal jeg da gjennom mange flere faser? En som spør. Det som er sagt om modne cellene, det er jo i utgangspunktet slik det er ved en kronisk lymfoproliferativ sykdom. De kreftcellene har jo da ikke mistet evnen til modning, så de er i utgangspunktet nesten som normale B-celler og har egenskaper som det, inkludert det å kunne produsere antistoff. Det er en egenskap de bevarer, de aller, aller fleste. Noen får nye genetiske avvik som gjør at de transformerer. Det vil si utvikler en aggressiv sykdomsvariant, oftest det vi kaller diffust storcellet B-cell-lymfom og Richters transformasjon. Det er såpass sjeldent at det kan de fleste glemme. Så har vi på plass til et spørsmål her, og det er en som sier at den har tatt 3 biopsier. Hvorfor er det ikke mulig å gjøre biopsien litt mindre vond? Jo da, det går an. Med trening. Med trening og litt tålmodighet hos operatøren, så går det ganske bra. Riktig. Siste spørsmål her nå. Planlegges det noen kliniske studier for pasienter med tilbakefall? Dette er en pasient som tilhører UNN i Tromsø, men også hvor i landet foregår dette? Det foregår noen studier nå, og det kommer flere. Og da kan vi vel si det at det kan du også få lese om på nettsidene til Blodkreftforeningen. Og Geir Kjønfjord, vi har fått et spørsmål her. Er det noen forskjell på behandling og prognose ved KLL og SLL? Da må du kanskje forklare hva SLL også er.
Ja, SLL, det står for småcellet lymfosytært lymfom, og det en sjelden variant av KLL, kan man si, der det ikke noe særlig lymfosytter i blod, men de holder seg i benmarg og i lymfeknuter. Vi oppfatter det som helt den samme sykdom som KLL, og prognosen den samme. Det de samme prognostiske parametre som gjelder der som KLL. Og behandlingen stort sett? Behandlingen den samme. Fra gammelt av, eller fra tidligere, så har det ofte vært lymfomlegene som har behandlet småcellet lymfosytært lymfom, men stort sett så det overlatt til hematologene nå, så det blir samme behandling. Så det en som sier at hun en 70 år gammel dame som har ubehandlet KLL og ble diagnostisert for 13 år siden. Og nå har vi to tilfeller de siste årene hatt behov for antibiotika. I første gang i forbindelse med et kirurgisk inngrep, og fikk da et betydelig svekket immunforsvar med neutrofile granulytter ned til 0,4. Og da dette ble oppdaget, så fikk jeg Erimax, som jeg tålte bra, og immunforsvaret kom seg igjen, sier hun. Men så noen måneder senere fikk hun påvist UVI, fikk skrevet ut seleksid på legevakta, men torde ikke ta det da hun var redd for at det samme skulle skje igjen. Så har hun prøvd å rådføre seg med hematolog, men pasienter slipper ikke gjennom på telefon, skriver hun. Så hun stoler ikke på at vanlige leger har kunnskap om denne sykdommen. Hva synes du hun skal gjøre? Nei, så det infeksjoner hos pasienter med KLL ofte relatert til at de utvikler hypogammaglobulinemi, sånn som jeg snakket om i foredraget. Men det høres ikke ut som det det som tilfellet her, men at hun i forbindelse med antibiotikabehandling har fått redusert antall neutrofile granulocytter. Det skjer iblant, og det vi kaller beta-laktam-antibiotika den hyppigste årsaken til at vi får det vi kaller neutropeni. Det ikke noe stort problem. Det gjelder å unngå akkurat det medikamentet ved en senere anledning. Men litt av hovedproblemene så jo at når hun på en måte kommer til legen for ting som ikke har noe med KLL å gjøre, så opplever hun at de ikke skjønner hva KLL og kanskje skriver ut noe til henne som ikke bra for KLL? Altså, i utgangspunktet jo ikke noen antibakteriell behandling som ikke kan forskrives til KLL-pasienter. Det hun til slutt fikk, Erimax, det i mine ører et dårlig valg. Fordi at det et bakteriostatisk middel og ikke et bakteriedrepende middel. Riktig. Men jeg skal ikke gjøre noe stort nummer av det, men for pasienter med KLL så kan i prinsippet enhver ordinær behandling for annen sykdom gis. Det ikke noe å være egentlig redd for eller usikker på. Men finnes det på en måte en liten sånn nødtelefon man kan ta og sjekke med sin hematolog hvis noe sånt oppstår og man har bare lyst til å forsikre seg om at alt i orden? Ja, det var avhengig av den hematologen det da. Ja. Ja. De fleste av mine har mitt mobiltelefonnummer, og det fører til at de sjelden eller aldri ringer. Ja. Men i sånne tilfeller så det lov å ringe. Ja. Ja, det godt å høre. Hvilken rolle har LD, laktadehydroganese, blodtest i KLL-pasienter som prognostisk markør, og hva en høy verdi av LD? Da må du kanskje forklare litt hva dette også. Ja, det et intracellulært enzym og finnes i mange celler, inkludert i lymfosytter. Det vanlig at det lett forhøyet ved kronisk lymfatisk leukemi. Øker det, så kan det være uttrykk for mer aktiv sykdom. Vi kan se at det ved riftisk transformasjon, altså en virkelig tilsinting av sykdommen, kan bli vesentlig høyere. Så det kan være en markør sånn sett, men ellers så betyr det ikke noe særlig for prognosen.
Jeg har et annet sånn markørspørsmål der også, en beta 2 mikroglobulin blodtest. Hva er det, og hva gjør den? Det er, beta 2 mikroglobulin er en del av vevstype molekyler, og er et uttrykk for hvor mange svulstceller eller leukemiceller det er, så det er et mål for hvor omfattende sykdommen er. Og det har vært brukt som en indikator på at det kan være snarlig behov for å gi behandling. Og så kommer det også et spørsmål her med noen forkortelser som du må forklare videre. Er det riktig og bra å behandle pasienter med umutert IGVH med FCR? Begynner man å forklare hva disse forkortelsene betyr? Ja, altså vi har jo en tid tilbake, ja, fra slutten av 1990-tallet, operert med at vi sier at noen har såkalt mutert sykdom og noen har umutert sykdom. Og det er knyttet til genet som koder for antistoffet som leukemicellene har. Og ved en normal modning så gjennomgår det genet en såkalt somatisk mutasjon eller hypermutasjon for å tilpasse seg målmolekylet sitt bedre, slik at det bedre treffer. Hos ca. 2/3 av leukemipasientene så ser KLL-pasientene så ser KLL-cellene ut til å ha gjennomgått en tilsvarende modning. Hos 1/3 så har de ikke gjennomgått en slik modning. Og det er sånn at de som har umutert kronisk lymfatisk leukemi oftere trenger behandling og har en litt mer aggressiv sykdom, eller det går kortere tid til de har behov for behandling. Fram til nå så har vi i handlingsprogrammet sagt at førstelinjebehandlingen uansett mutasjonsstatus er FCR hos de som tåler det, altså litt yngre og i god form. I dag så vil jeg si at de som har umutert sykdom bør få alternativ behandling. Vi kommer til å skrive om behandlingsprogrammet ganske snart for å få det på plass. Hva er FCR? FCR, det er den, kan vi si, den tyngste kombinasjonen av kjemoimmunterapi med fludarabin, cyklofosfamid og rituximab. Jeg sier takk til deg, Geir, for at du stilte opp. Takk til Sigrid, som var med hjemmefra. Jeg har også lyst til å si takk til legemiddelselskapet Abbvie, som har vært med å sponsa dette seminaret og støtte oss økonomisk. Og så gir jeg ordet til Olav Gjestene, som sier noen ord til slutt. Ja, jeg vil... Stemmene stoppet. Jeg vil si tusen takk til dere som har vært med på seminaret i dag. Jeg håper kunnskapen er kommet på et høyere nivå uten større forvirring. Her er det veldig mye data og mye informasjon som jo også er komplisert. Og den kompliserte informasjonen har vi nå fått av absolutt de beste ekspertene. Jeg har lyst til å gi en liten kommentar til Sigrid Skånland, som jo er forsker. Og for dere som har KLL, så må dere bare være klar over at hun sannsynligvis har forsket og testet på blodet til hver enkelt av dere. Hun får inn test fra alle som gir blodprøver. Litt av det kommer til Sigrid, uten at det nødvendigvis nyttes til navn og hvem dere er. Og det er det hun forsker på. Så alle i Norge som har KLL, de har passert laboratoriet til Sigrid, hvor hun sitter og deler dere opp, var de 385 bokser eller noe sånne ting som vi skulle vite om. Jeg synes det er imponerende, og alltid greit å vite hvilket grunnlag hun har når hun uttaler seg om det vitenskapelige arbeidet de gjør. En liten annen sak var Geir la fram regningen på en kombinasjonsmedisin som kunne være aktuell, og han la fram et høyt beløp. La meg presisere en ting, at når det gjelder kostnader på medisin til blodkreft, når det gjelder
kostnader og behandling blant annet av kombinasjonsmedisiner, så er det en veldig aktuell sak, og det er en sak som vi kontinuerlig overvåker og følger opp med myndighetene. Vi har sett avslag, og vi har sett manglende behandling på nettopp de forslag til godkjenning og forbruk av kombinasjonsmedisiner, og det er en prioritert sak i det arbeidet vi har fremover. Geir så litt på meg når han sa det, og jeg regner med han ikke forventet at vi hadde budsjett til dette, men vi har i hvert fall en klar agenda hvor nettopp det med kombinasjonsmedisiner i økende grad innenfor blodkreftområdet er en aktuell behandling. Så med det så vil jeg bare si takk for at dere deltok. Vi kommer med mer informasjon. Gå inn på websider og de kanalene som vi bruker. Mange takk. Takk skal du ha.